fått hentet pakka mi fra Junkyard! Og i den anledning så tenkte jeg at vi skulle kjøre i gang en unboxing-haul. Nå har jeg åpnet litt av klærne fra før, fordi jeg bare satt på Nordic, og jeg bare, jeg klarer ikke vente. Jeg skulle egentlig ha en lookbook, men jeg spurte dere om dere ville at jeg skulle ha lookbook, eller om dere ville at jeg skulle ha en unboxing-haul, og dere sa, unboxing-haul! Så nå tenker jeg at jeg innfrir dere og deres ønske, og så kjører vi i gang med en unboxing-haul. Er dere klare? Whoop, whoop! Let's go! Jeg må bare først beklage for at lyset er litt dårlig, men det, hvem bryr seg om det? Det første jeg tenkte jeg skulle vise dere er den veska her. Den er så jævlig nice. Og den har også en reim som man kan dra veldig langt opp. Den er sykt fin. Jeg elsker den. Og så på de klipsene her så er det bare sånn, jeg drar og fikler med det her i starten. Og bare, faen, den sitter jo så godt, men det er bare en sånn. Og den her skal jeg også ha en giveaway på. Så følg med i slutten av videoen for å vite hvordan du kan vinne den. Som sagt så har jeg bare åpnet litt av klærne, så det er mye av det jeg ikke har åpnet. Dette er et flagg som jeg ikke har åpnet, men som jeg bare tenkte aaaah, når jeg så den. Det er en sweatpants, og den, oh my god, den er så jævlig fresh! Fy faen, hvor nice den er! Kameraet mitt tåler ikke kontrastene, ser jeg nå når jeg gjør sånn, så bare, oi, der ble jeg helt mørk. De er så sykt nice, jeg elsker de buksene her, hva er det det står på siden? Unboard... onboard. Men altså, gud, er dere ikke enige? De er så jævlig fete, og så har de sånn high-waist ting-tang, hva er det det heter? Da ble det veldig dårlig lys her, beklager. Sykt nice! Jeg gleder meg som faen til å prøve disse buksene her. Det er i størrelse ekstra small til de som lurer på det. Vi kjører i gang med sweatpants nummer to. Dette er egentlig joggebukser. Men det er litt sånn kreskjølbukser, det er joggebukser med skinn, selvfølgelig det er ikke ekte skinn, ikke hva jeg har fått med meg. Lommer på hver sin side, og de er, for faen, de er så jævlig fete! Når jeg drar å åpne litt av de klærne her, så sa han ene på Nordic Skvis bare, jeg har aldri sett noen som har vært så entusiastiske for hvert klesplagg, og jeg bare, dritfete, og så elsker jeg også at det er en sånn stropp her nede som gjør at buksa sitter ordentlig, du kan dra den opp og legge den hvis du vil. Spot on! Dette er størrelse M forresten. Neste klesplagg er også sweatpants. Det er, jeg tenkte at siden jeg har fila hettegenser, så må man vel for faen meg ha en fila joggebukse også. Så disse ser sånn ut. Maria bare, men i helvete å svære da. Yes, men jeg liker store bukser. Jeg synes at det ser best ut. And I love them. I love them. Jeg elsker at det har for eksempel en liten fila på rumpa. Synes jeg er dritkul. Og selvfølgelig at det 1911 er jeg litt usikker på hvorfor det står, og det merket der er at det er for noe greier. Men at det står fila liksom her. Jeg har blitt så merkefreak. Jeg bestilte meg et par ganske clean jeans også, fordi at jeg har de buksene her i en der det er sånn rift på det ene beinet, og den andre buksa er også akkurat samme modellen, bare at det er to hull på knærne, mens den her er bare helt plain svart, vanlig svarte bukser. Jeg har en del av de, men man får aldri nok av svarte bukser. Det er ikke jeg i hvert fall. Jeg elsker svarte bukser. Og de er i størrelse, det her er størrelse S. Alle produktene er selvfølgelig linket i infoboksen, så det er bare inn der og sjekke ut. Og så er det en ting jeg gleder meg, det er en av de tingene jeg gleder meg mest til. Bare fordi at jeg er rar, og fordi at jeg er 22 år og liker å gå i rare ting. Yes! Så Superman og Batman caps, størrelse 7 i begge to. Det er vel ganske så vanlig merke. New Era er jo, altså, mange av deres capser passer huet mitt. Så yes! Og så over til en ganske så enkel singlet, faktisk. Men jeg synes den var litt kul, fordi at den ikke har armer. The End of the Summer of Love. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg bestilte den, men jeg synes den er litt søt, da. Og så har den ikke armer, så... Ja, jeg synes det ble litt sånn kult, da. Kan jeg vise fra musklene mine? Og så er det en ting som kommer til å bli så jævlig bra med denne grensen her! Adidas tightser! Den ser helt svart ut, men så bare... Går vi helt ned, og der er det Adidas! Som jeg nevnte i en av vloggene mine, så er jeg blitt så sykt Adidas-freak! Jeg elsker Adidas! Adidas er så jævlig kul! Åh! Ok, størrelse, Nelly. Da slapp av nå. 36, størrelse 36. Jeg vet ikke, jeg tror det er small. Small eller ekstra small. Jeg ser nå at det bare er svart og hvitt jeg har valgt. Og så til en ting som jeg også gleder meg helt vilt til. Det er en bomberjakke, og den ser sånn ut! Altså, wow! Wow! Hvor jævla fresh er ikke den her? Det er størrelse 38, forresten. Altså, gøy!
Den er så jævlig nice. I love it. Neste plagg er en genser. Det er en t-skjorte, mener jeg. Den ser sånn ut, og den er så jævlig kul. Faen, jeg sier det om absolutt alle ting jeg plukker fra den av merket. Men jeg elsker t-skjorter som har sånne små sånne detaljer. Her er det to streker på hver arm. Og så her nederst synes jeg det er så kult, fordi at den er, det er som en under t-skjorte, hvis dere skjønner. Den er kort foran, og så er den lang bak. Og det synes jeg er litt kult, og så synes jeg mønstret var veldig fresh da. Og jeg selv synes at jeg kler sånne her type gensere og t-skjorter og bukser, og yes. Og den er i størrelse extra large, fordi ja, jeg liker å gå med store klær. Og så, dere, til siste greie er et par sko. Ok, nå får jeg orgasme bare å se på dem. Er dere klare? Jeg elsker de så jævlig mye! Åh, fy faen, detaljene på! Ok, det er Adidas, som dere sikkert ser. Det er... Oh my god! Ok, som jeg sa til starten av videoen, så hadde jeg en veske som det her å gi ut. Jeg tenkte jeg bare skal ha en liten giveaway, så da tenkte jeg å gi bort den her. Kanskje jeg legger ved noe ekstra. Hvem vet? Jeg beklager at det ble rødt her nå, for det er TV-en. Kan du være sånn bytte reklame? Idoform! Ingen bryr seg om Idoform! Vekk! Gå vekk! Please, ødelegge videoen min! Takk. Det dere er nødt til å gjøre for å vinne denne her flotte vesken her, det er å skrive i kommentarfeltet hvorfor du burde vinne en sånn en. Man kan bruke det som skoleveske, man kan bruke det som alt dere ser. Jeg skal bruke den til å ha Mac i og jobbsaker i og sånne forskjellige ting. Dere trenger ikke ha all verden med grunn. Jeg husker alltid når jeg meldte meg på konkurranser, folk bare: hvorfor burde du vinne? Skriv det beste svaret her, så kanskje det er du som vinner! Og jeg bare, hva faen, jeg har ikke noe ordentlig grunn til å måtte ha en sånn, jeg vil bare ha den. Men skriv en liten sånn, jeg har veldig lyst på den fordi jeg synes den var veldig kul. For eksempel kan man skrive, du må ikke skrive at jeg er på møter 4 ganger i uka, jeg har aldri veske, jeg må alltid bære i en Coop Mega-pose. Derfor, altså, du trenger ikke skrive det. Men skriv hvorfor du har lyst på den, helt enkelt og greit. Fordi at du synes den er fin, er en legit grunn. Jeg kommer til å trekke vinneren om, altså den her legger jeg ut på onsdag. Jeg kommer til å trekke vinneren på søndag. Jeg kommer til å trekke vinneren 16. oktober, altså nå på søndag. Så go, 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 go! Jeg håper dere likte videoen, hvis du gjorde det, husk å legge deg tommel opp og snakke med en i vlogg i morgen, faktisk. For jeg har vloggmoden nå. Så i dag var dere heldige, for i dag kom det 2 videoer fra meg. Håper dere likte videoen, hvis dere husker å legge en tommel opp, og så snakkes vi igjen i morgen. Hei da!